Hei, velkommen til en helt ny episode av Klokkelandslaget, din foretrukne podcast om ur, klokker og armbåndsur. Det et helt nytt år, og dette en helt ny sesong, det sesong 3 av podden. Jeg og Jon Henrik samlet under samme tak på Smestad i Oslo. Hvor, Norge. I Norge, verdens navel. I dag tema fjoråret, egentlig. Ja, litt om fjoråret og litt om året som kommer, holdt jeg på å si, eller ja, tiden som kommer. En liten oppsummering og noen prediksjoner. Ja. På sett og vis. Jeg tror det blir koselig. Det tror jeg også. Mm-hmm. Hyggelig å være tilbake i studio. Ja. Selv om her vi sitter har vi jo egentlig spilt inn en episode tidligere. Men det sier vi jo ikke til de som hører på. Vel, neida, jo da. Vi ærlige, vi transparente. I motsetning til den sveitsiske klokkeindustrien, så sier vi det som det Ja. Og det jo greit. Episodens navn, hva skal vi si, Jon Henrik? Altså, ut med det gamle, inn med det nye, det blir liksom... Ja. Hva de mest signifikante hendelsene som har skjedd det foregående året? I 2022? Mm-hmm. Nei, det litt vanskelig da. Når man så tett på det, så det alltid litt vanskelig å vite det, men... Jeg har grublet litt på det, og jeg tror jo lanseringen av Moonswatch en av de virkelig store hendelsene som vi kommer til å huske. Ja, vi kåret jo Moonswatch, eller Moonswatch var jo en av de klokkene som vi tok med som årets budsjettklokke i hvert fall. Ja, eller Jakob fra Klokker ja. Nevnte det. Mm. Jo, nei, jeg vet ikke om jeg vil gå så langt som å kalle den beste klokke sånn sett, men, nei, men det en veldig, veldig signifikant hendelse både... I form av det med at det et merkesamarbeid på den måten der, som vi ikke har sett i klokkeverdenen tidligere. Mm. Men også bare den der, altså den hypen og det volymet som den klokken har generert. Og det at det fortsatt, i hvert fall den dag vi spiller inn i dag, i desember, at det kø utenfor butikkene. Jeg tror nok fortsatt i januar at det en ganske, at folk har lyst på den da. Helt vildt. Det har kanskje endret seg litt, at man har ikke lenger den, hva skal jeg si, at det sånn super, super mangel på klokker i den forstand at man kjøper til mange ganger nypris på Finn, men, eller på eBay, eller sånn, men det fortsatt en klokke, og en ting jeg skjønner ikke hvorfor klokkeentusiastene klager nå, for nå har jo ting begynt å normalisere seg, nå det jo, hvis man synes det en kul klokke, så jo nå tiden man kanskje kan... Ja, har muligheten til å kjøpe en til en vanlig pris, da. Altså, jeg jo på det punktet at jeg hadde ikke kjøpt en, på en måte, selv om jeg hadde gått forbi en. Nei, jeg gjorde jo ikke det. Nei. Men du har aldri kjøpt en, da, tidligere, på en måte, og så ble kjøpt den igjen. Og så solgte vi den til en felles klokkevenn. Mm. For det samme som jeg kjøpte den for. Ja, a good man. Yeah. Ikke en investor. Ikke... For de som ser på YouTube, kan du si at vi har ervervet nye klistermerker som heter hashtag investor. Ja. Hvis du som hører på sinnssykt keen på en, så kan vi sikkert fikse det hvis vi møtes på et klokkevent. Skal jeg ta med det? Ja. Eller Jon Henrik da, for en slags skyld. For det blir det kanskje noe av. For det blir det kanskje noe av. Ja, det kommer vi tilbake til. Mm. Men ja, Moonswatch, jeg synes det en veldig signifikant event, som jeg tror man kommer til å huske, og som jeg tror hvis man skal skrive av de tingene som, ja, som har hatt en impact på klokkeindustrien og som har liksom endret gamet litt, da, så det en sånn hendelse. Mm. Og med deg, har du, hva tror du vi kommer til å huske året for? Det, altså, Moonswatch, kanskje boblesprekk. Ja, skal vi kalle vi det nå? Boble? At boblen har sprukket? Jeg vet ikke om jeg vil være den som sier det, men... Nei, jeg synes det så mye reaksjoner på det, når vi begynner å bruke sånne begreper, da. Mm, ja. Men, ja, hadde det vært finansmarkedene, så hadde man jo kanskje akseptert det som det. Ja, i hvert fall på hype-klokkene, ikke sant, som var hvor kjøperne, eller altså kjøpesiden ble oppblåst av kryptospenn. Ja, du tror det var. Ja, delvis. Det viser jo det vi hadde jo tidlig, altså i fjor så hadde vi jo besøk av Sotheby's som fortalte at ja, altså disse kryptoinvestorene og sånn har jo forsvunnet delvis fra kjøpersiden. Ja. Og det var de som var på utsikt etter disse liksom hype, eller troféklokkene da, som vi kaller det. Ja. Så, det, altså, i hvert fall så vil jo året bli kjent som at det har snudd. Ja, et skifte. Mm.
Og vi ser hvor, hvor det går videre. Hvor markant det det vil jo tiden vise, ikke sant? Mm. Så jeg tenker, har vi nådd toppen av klokkeinteressen? Muligens? Kanskje, kanskje. Jeg vet ikke. Ikke for min egen del, liksom, men bare sånn for markedet. Nei, det var mange år siden du piket der. Nå det jo bare nedover. Nei, ikke pokker. Nei, det bare tøyser. Ikke pokker. Jeg tenker... Ja, litt sånn, det blir litt sånn veldig klokkenerdet da, men dette med høstlanseringer som jeg synes vi har så mer av nå i året som var, at merkene sparte litt på kruttet til, til senere på året. Det har de gjort tidligere også, men ikke like høy grad vil jeg si, altså ikke like viktige lanseringer. Og det håper jeg vi fortsetter med, for det litt kjedelig at alt det som oppbrukt etter, tradisjonelt så var det jo litt sånn at etter SEO og Basel så var det veldig lite snadder igjen, men nå ja. Er det faktisk også litt sånn på, ja, liksom sånn oktober, november, ja, noe gleder seg til. Ja, det, men hadde med, det må jo ha hatt noe med liksom at det har skjedd noe på messefronten, ja, at det var litt usikkerhet når, hvor, hvem, hva, vil det normalisere seg i år, eller 2023? Så tror jeg også det at merken har begynt å forstå litt mer av det, at ja, folk har faktisk lyst på klokkene når, når de leser om det på sosiale medier, eller på en blogg, eller på, altså, det da man har lyst på klokken, ikke et halvår eller et år etterpå, sånn som det ofte har vært tidligere, at da holder de rett og slett kanskje litt igjen også for at det skal matche litt når produksjonen klar, og når man har muligheten til å faktisk kjøpe klokkene, men også selvfølgelig også styre litt klar av det der med den ene uken i Genève hvor alle slipper noe, hvor det vanskelig å få noe oppmerksomhet hvis man ikke liksom de helt største merkene med de beste klokkene, holdt jeg på å si. Beste. Ja. Så nei, det en ny trend som jeg tror kommer til å fortsette, og som blir spennende å se på. En annen ting som også skjedde litt sånn nå i tidlig i, eller i midten av desember, var jo dette nyheten om at den sveitsiske kjeden Bucherer kjøper ja, urforhandleren Klarlund i Danmark, eller i København. Hvor stor var den butikken i København da? Ja, altså, hva tenker du i areal? Altså, areal, størrelse, ja. Signifikanse? Altså, jeg har faktisk aldri vært der. Såpass signifikant altså. Nei, men det den som ligger i den der mest den populære gaten. I Strøge, eller ja. Liksom i... Ja, stemmer. Og så de har en veldig fin bygning. Ja, den fra utsiden. Og så har de en ny... jeg tror jeg har vært inne der altså. Ny avdeling, som er litt mer moderne. Så det to avdelinger, og så har de et serviceverksted som visst nok Nordens største. Så de har liksom sertifisert serviceverksted for klokker. Når jeg ikke husker feil, så leverte de vel et overskudd på rundt 30-35 millioner danske kroner i fjor. Det mindre enn Urmaker Bjerke, men det vel en fin sammenligning sånn sett. Sånn Urmaker Bjerke, Klarlund kanskje litt sånn sammenlignbar sånn sett. Når du sier i fjor, så var det jo da 2021. Ja, unnskyld, 2021. Ja. Vi så tidlig. Hvor mye var det Urmaker Bjerke hadde igjen da? Ja, det var vel nesten 100 eller 90 millioner, var det ikke det? Så de store. Men det som litt spesielt da, for å si det på den måten, i Danmark, det jo at Danmark har jo man har også en kjede som heter, eller en kjede, det kanskje liksom altså en forhandler som heter Velplund, som også veldig stor, og som har solide merker. Og man har også, Bucherer har jo også operert en egen avdeling på Illum i København, hvor de har en, altså hele klokkeavdelingen der, eller på, som på første etasje, jo det Bucherer som faktisk har drevet. Og så har man også en forhandler som heter Ole Mathisen, som også har veldig high-end klokker, men litt annerledes high-end, så det litt mer sånn, det er ikke så like høy konsentrasjon av makt, da, for å kalle det på den måten, som man har i Oslo med Urmaker Bjerke, som liksom har de top brands, toppmerkene. Ja. Så det en litt annen situasjon, men jeg vil jo si det at Klarlund jo også de som har hatt denne messen på, eller klokkemessen da, på børsen, så det jo litt sånn sammenlignbart med Bjerke og Oslo Watch Fair og liksom Nymans i Stockholm, at det liksom de som har markert seg som den, hva skal jeg si, ledende forhandleren da, sånn i det danske markedet, så
Det är väldigt speciellt att en sveitsisk aktör kommer in sån och Bucherer för de som inte känner till det så är ju det en väldigt stor väldigt tung aktör I klocke på retail sidan I klockevärlden. De har någon av 30 butiker runt omkring I Europa. Mm. De köpte nyligen eller nyligen tiden flyr men alltså för några år sedan så köpte de Tournois I USA som också var en väldigt stor kedja I USA så de har ju runt 30 någon 30 utsalgssteder där också. Och Bucherer kanske ett namn som andra känner från något annat också för de har ju ett klockemärke. Carl F. Bucherer. som jag antar då är grundläggare av Bucherer. Mm. För det är samma logo, ikke sant? Den stiliserade rundningen. Jo, men jag tror de brukar väl inte den för smycke och klockbutiken, gör de det? Nej, kanske inte. Nej. De hade också samarbete med Sotheby's som vi väl har snackat om tidigare tror jag, hvor de hade en sån certified pre-owned eller CPO ja, som den vi, man kallar det. Den har vi nevnt. Og vi må jo si at Rolex har begynt med det også. Det tror jeg ikke vi har Rolex har begynt med, jo, Rolex, mm. Det har vi kanskje ikke snakket om. Nei, for Rolex. Det skjedde jo mellom og inn mellom innspillene. Det også en ganske signifikant hendelse ja, det, i 2022 da. Rolex har begynt med sertifisert bruktsalg, eller sånn en slags program for det. Mm. Og der også det jo veldig interessant med Bucherer, for Bucherer den første aktøren som fikk lov til å starte med det. Og det litt interessant, mm. for det som foregår rundt omkring I Norden, og, eller, ja, som man har begynt å se liksom, selve kulminasjonen nå da, i fjor, med åpningen av Omega og Breitling butikker I Stockholm og København, det jo litt det at merkene selv vil ha mer kontroll, og de åpner sine egne merkebutikker. Mm. Men nå det jo ikke merkene selv som faktisk opererer disse butikkene, det jo en tredjepart da, som Watches of Switzerland, som en tilsvarende, jeg skal kalle nesten en slags tilsvarende Bucherer da, bare ja. i Storbritannia, eller de basert der. Men jeg tenker jo litt sånn, når jeg hører det at Bucherer kjøper Klarlund, så tenker jeg litt det at, ok, en ting at man kvitter seg med en konkurrent på en måte, man øker eksponeringen i København, som en viktig by, mm-hmm. Bucherer har jo også, driver jo så vidt jeg vet også, jeg usikker på om de driver noen Rolex-butikker, men de driver Tudor-butikker, og det med at de nå har begynt med Rolex CPO, så det jo liksom sånn, det da en slags posisjonering I forhold til det å være en slags foretrukken aktør I det øyeblikket Rolex ønsker å fokusere enda mer på egne butikker? For nå har man jo da Watches of Switzerland som da går sammen med som opererer da Omega, opererer mm. Breitling, de har også med Louis Vuitton Moët Hennessy med Tag Heuer, som de skal åpne I Stockholm om ikke så lenge. Og der det jo litt sånn, kanskje at det vil være naturlig for Rolex å gå en annen vei enn å gå sammen med de som driver med Swatch Group og Breitling og, ja. Og LVMH. True. Det veldig sånn, litt sånn spekulativt, men ja, jeg lurer litt på det. Helt, det kan være noe... urimelig ut. Så det jo spørsmål, hva skjer med Oslo? Kommer det noen merkebutikker I Oslo? Ja, det tror jeg helt sikkert, og jeg tror det kommer til å komme... Jeg har en forventning om at det vil komme noe konkret om det, I hvert fall I løpet av året vi I nå. Så får vi se hvem som blir først ut. Mm, spennende. Mm. Spennende det. Høstlanseringer, det har vi også nevnt. Ja. Jeg tror kanskje vi må da snakke litt om... Lukke kapitlet. For året som var. Hva annet var det? Vi har jo... For det, vi må jo be folk og dame om... Hvis ikke har... Oi, jeg svinger tilbake til den her. vi må jo be folk om å lytte tilbake til årets klokke, som vi har nevnt allerede I episoden, for et par episoder tilbake. Sjekk ut den, det jo, da går vi litt med, da går vi litt, også litt gjennom trender og sånn, ja. For vi hører mer om det. Ellers så jo året ganske nært fortsatt, så ja, det ikke noe vi til å dvele alt for mye ved det, muligens. Se fremover. Ja. Og hva kan vi se fremover til, Jon Henrik? Jo, det har vi laget en liten oversikt over. Det faktisk ganske allerede nå, så det ganske, kan man begynne å markere kalenderen altså. Mm. Neste måned, nesten om, ja, om rundt en måned akkurat. Mm. Oslo Swap Meet, 4. februar. Det jo et arrangement som vi har sett et par ganger tidligere. Du var jo på første ja, det var jeg. Utgave, var det ikke det? Mm. Snakket vi om det på Klokkelandslaget? Vi gjorde vel det.
Da kan du si litt kort hva det da. Det jo en klokkemesse, men hvem som helst kan stille ut på en måte. Altså, og så det liksom treff. Det stopp mitt. Ja, altså, så du kan komme dit med din egen klokke, bytte klokke, eller så det noen litt mer sånn official. Men det jo klokkerelatert da. Ja. Ja, og det jo sånne andre som har reakt mer business-aktører som har stands også. Ja. Men det litt mer sånn fasilitert for, for trading innad mellom entusiaster da. Mm. På sett og vis. Så kan man jo se klokker som kanskje ikke ligger på markedet for øyeblikket, og så det jo noen som på markedet også. Ja. Mm, så det kan være noe. Ja, så det jo Morten Paulsen som har vært gjest her tidligere, som en av de som står bak dette arrangementet. Mm. Jeg spurte Morten litt hvem det som kommer. Og da det som du sier, det jo det at man kan stille der som privatperson og ha med seg remmer og klokker og klokketuir og klokkebøker og diverse. Litt diverse. Og bytte eller og selge og kjøpe. Men så kommer det også noen merker. Jeg kan lese opp det. De har noen utlandske og noen norske. Sightwinkel, Kiser Design, Bruvik, Jormo, som er finsk merke. Radium, som jo har vært gjester her hos oss tidligere. Doxa og Formex. Sherpa. Cursus Victus eller Horology Deck. Som jo en av mannen som står bak det her, også en av de som arrangerer. Bragdur. Jurimoklokkene var kulda. Selgin. Valhalla. Mm. Fredrikstad basert. Yay. Fredrikstad. Loomshot. Mr. Loomshot. Mr. Loomshot. Kommer. Han har man jo sett på klokkelandslaget. Ja, han var jo i live-episoden fra Seiko-eventet. Fra Seiko-eventet, som en veldig dyktig klokke... Fotograf. Ja. Så kommer det et kanskje-innslag. Ja, kanskje en dansk, ja vi bruker røpe for mye, men en dansk klokkeekspert. Ja, muligens. Kommer muligens innom. Potensielt. Det var ikke helt klart. Og det kan jo hende at dere ser klokkelandslaget også. Ja, det kan også hende. Ja. Klokkeboken, som en sånn barnebok om, ny barnebok om, med litt sånn klokkebregg. Det var litt morsomt. Ja, og så kommer... hva det som har laget det? Ja, det er... Min store klokkebok. Den store klokkeboken. Nei. Det en, nå må jeg jukse litt her, for jeg veldig dårlig på å huske navn. Ja. Men det to karer som har laget en bok, en barnebok, med liksom klokkestory. Wild Gear kommer, som distributører sånn for maratonklokker, som vi også har snakket om litt tidligere på klokkelandslaget. Så det en litt sånn kul mix av, hva skal jeg si, litt... merker som ikke helt sånn kjempe mainstream, nei, men litt sånn noe mikromerker og ja, noe mer etablert selvfølgelig. Det blir kult. Og litt sånn forskjellig, så det en litt sånn lavterskel event, sånn ikke noe skummelt, bare å komme ikke og... Ikke skummelt. Nei, men det jo litt sånn da, på en del sånn. Det er bare å komme... kan føles litt sånn stivt eller sånn at noen tror det, men det jo det ikke. At klokkefolk er kjipe og rare og nerder og det blir klant, men det kan vi love at det ikke arrangørens mening. Nei, det her blir veldig bra, tror jeg. Så det blir bra. Det jo, ja, hvis vi nevnte da Morten Perlsen, ikke sant? Som, blant annet som stiller ut da. Ja. Så det blir trivelig. Mm. Så det også Oslo Sokken mitt 4. februar. LVMH, Watch Week. Ja, jeg vet faktisk ikke, kanskje jeg vet det nå, kanskje jeg vet det når denne episoden egentlig blir sendt, men per nå i desember så vet jeg ikke om LVM og Watch Week, om det blir noe av, men det har i hvert fall tidligere vært et arrangement tidlig på ganske nært over nyttår, hvor LVM har kjørt en slags minimesse med lanseringer, og da merkene i porteføljene som det Bulgari, Ublå, Tagoyer og Zenith, så i hvert fall følg litt med og se om det kanskje kan komme et lite sånn slipp der. Så, og det har pleid å være ganske solid liksom sånn i forhold til hva de lanserer. Det er ikke bare samme klokke med blå skive, men også vært en del nye modeller og litt sånn. Men det jo liksom bare en oppvarming da, for Watches and Wonders, som i år vil være fra 27. mars til 2. april. Skal du? Ja, jeg regner jo med det. Ja, kanskje jeg kom med ned i år også. Det hadde vært veldig spennende for podden sin del. Da. Vi kunne spilt inn mye morsomt der. Det kunne vi. Okay. Utstillerlisten. I fjor så var det rundt 38 utstillere. I år så det flere. Det 49. Skal jeg lese det opp?
Vi har tid. Arlangon Sønne, Alpina Angelus, Arnolden Sønn, Bomme Messier, Børregård. Børregård. Bellen Ross, Cartier, Chanel, Charles Sober, Chariol, Chopard, Kronosuis, Cyrus, Chapek, Ferdinand Beto, Fredrik Constant, Grand Seiko, Grønnefelt, yeah. Otlons, Hermes, Hublot, Ysek, IVC, Gilles Lecoult, Kerbedans, Laurent Ferrier, Louis Monnier, Montblanc, Oris, Panerai, Parmigiani Fleurier, Patek Philippe, Pekinier, Piaget, Rebellion, Ressence, Roger Dubuis, Rolex, Rodis Silva, Speak Marine, Tag Heuer, Trilobe, det man sier? Tudor, U-Boat, Ulysse Nardin, Vacheron Constantin, Van Cleef og Zenit. Wow, veldig bra, veldig bra. Så det ja, det jo liksom egentlig i praksis nå har det blitt Baselworld og SIOH har blitt skviset sammen til et sånt stort arrangement, så det jo liksom det, den store happeningen i klokkeverdenen. Det høres ut som blir sånn røffelig 50 i år. Ja, det jo det. 49. Hvis jeg, ja. Men hva, det mest spennende jo selvfølgelig da Rolex. Hva? Nei, det Lange og Døne. Det kommer en ny... En ny... Odysseus i... Magnesium. Tullum. Nei, for det vi kåret jo Odysseus til, eller var i hvert fall Jon Henriks, og jeg må si meg veldig enig at det var en av de kuleste luksusklokkene da, i Titan, ja. Som ble lansert i 2022. Jeg har veldig lyst på den også. Ja, mener. Det hjelper ikke stort det. Du kan ha lyst på den som du vil. Jeg kan ha sinnssykt lyst på den. Det er jo tilgjengelighet og pris som er... Ja. Ja. Jeg vet ikke, hva slags klokke skal man egentlig kjøpe seg i 2023? For at jeg i sånt... for øyeblikket så jeg kunne liksom kjøpt meg en klokke da. Mm. Men jeg vet liksom ikke hva, for at jeg har ikke råd til det jeg virkelig har lyst på, ikke sant? Nei. Og det blir bare sånn der... Det blir bare sånn fjaseklokke da, ikke sant? Skal man selge unna, skal man begynne på nytt? Og så... Ja... Jeg vet ikke. Nei, jeg kommer det noe bare, nytt som er verdt å vente på fra Rolex eller Tudor? Ja, jeg tror det kan komme noe nytt. Mm. Eller kan vi endelig få mulighet til å kjøpe Rolex i butikk? Ja, hvem vet. Mm. Det begynner vel å bli en fabrikk som etter hvert vil stå klar, hvor det blir litt økt kapasitet. Så, og hvis man da, hvis økonomien går åt skogen, så kanskje det blir bedre muligheter. Ja. Hvis man har noen penger igjen. Det var det da. Det blir spennende å se. Det vanskelig å vite nå hva som kommer. Det er fint utvalg av merker da. Det jo klart det en forholdsvis høy inngangspris på egentlig de fleste merkene her. Det ingen sånn, hva skal jeg si, det ingen sub 10.000 kroner merker her. Knapt 20.000 vil jeg vel kanskje si. Ja, Bomme Messier. Har vel noe som er Alpina, på mellom 10 og 12 og 20? Alpina og Fredrik Constant har vel kanskje noe som er, de er vel kanskje de rimeligste av de merkene som stiller ut sammen med muligens... For du får den Grønnefelt et par tusen, gjør du ikke det? Oris. Mm. Grønnefelt. Grønnefelt til... Grønnefelt, ok. Til noen... De må jo komme med noe kult da. Det er litt sånn tro på. Ja. Men der er de bruker litt tid på å utvikle sånn da. Ja, men ok, hva var det som kom nytt i året? Det var... Krønegraf. Krønegraf, ok. U-Boat, de også litt rimelige ting da. Ja, U-Boat. Ja. Mm. Herre min hatt. Hvorfor er de med? Det er litt sånn odd bunch, vil jeg si. De har jo en klokke som jeg synes var ganske kul da, som de lanserte for noen år siden. For Big Boy Watch Club, eller? Ja, kjempestor. Ja. Mm. Kjempestor og kjempekul, men... Ja, de passer ikke helt inn i det selskapet her, føler jeg. En merkevare som jeg har litt spennende på er Chanel, hva de kommer med, for de har jo laget noen kule greier det siste. De har laget en veldig kult. Det liksom sånn at de kommer liksom opp på oppløpssiden og utfører Cartier litt, og så har de litt mer sånn haute-horologi også, på sett og vis. Ja. Nei, det blir spennende. Jeg digger Chanel. De har flere veldig, veldig fine klokker. Jeg kunne godt tenke meg, ja, faktisk. Spesielt så, den der, hva heter den sånn... Monsieur Chanel. Hæ? Ja, ja. Den firkantede i rektangulær, ikke sant? Ja. Very nice. Eller sa jeg feil nå? Er det boyfriend watch? Eller? Boyfriend...
Nei, jeg husker sånn, jeg søker. Okay. Det så håpløse navn. Ja, det den firkantede, det boyfriend, det sorry. Ja. Men så har du også den andre den, som du snakket om, den runde. Den jumping, ja. Ja, jumping hour. Den også sinnssykt nice. Ja. Så... Begge de to jo helt, altså den boyfriend watch i Safirglass, takk. Med skeleton, ja. Mm. Ja, uff, den nice, ass. Uff. Den sykt nice. Den... Og så det, fordi ja. Jeg jo også nå, hvis noen som ikke har hørt på oss før, eller som kanskje ikke har studert klokkene til Chanel så mye, så tenker man litt med, å, Chanel-klokker, hva det liksom? Men Chanel jo en del av, de eier en del av Kenissi, som urverkprodusenten til Tudor. Tenk det, dere. Tenk det. De samme som lager, eller, ja. Og norske har jo fått tilgang på det, ja. Norske? Ja, var det ikke... Nei, nå sier jeg feil. Ja, det tror jeg du gjør. Ja. Det hadde vært litt... Ja, nei. Ja. Ja, ok. Shame. Nei, ja, okay. Nå sier du feil. Ja. men okay. Jo, de har Kenissi da, på en litt sånn der, hvis man tenker på litt sånn der, mer, hva skal jeg si, bruksverk, for å kalle det. Ja. Og så har de Gautier, som sånn veldig autologeri indie watchmaker, Romain Gautier. Romain. Ja. På high-end-biten, hvor de har investert der også. Så og de har jo egentlig... En annen ting som blir kult å se er jo altså, den ene broren i Akrivia, som går for seg selv. Ja. Skal du prøve deg, hva heter han? Nei, jeg tør ikke å uttale navnet, for det blir feil. Ja. Men, Sevdet. Ja. Redvet, Recepi, sånn. Ja. Ja. Som også har, ja. Mm. Det kommer sikkert også noe i år, tipper jeg. Ja, kanskje det allerede kommer noe rundt Genève-tider, han kommer til å vise men sånn, ja. Men ikke allerede det ofte litt sånn, at, at disse gutta går litt sånn rundt på messe, i messehallene og griper tak i kjentfolk og viser frem. Mm. Det litt mer det enn å... At de har official stand, liksom. Ja. For det koster jo litt spennende å ha disse store greiene. Men har vi noen andre greier i Norge da? Ja, det har vi. Og noe veldig nært i... Ditt hjerte. Close to home, holdt jeg på å si. Ja. Det en norsk entusiast som heter Remi, som skal ha en... han ikke Fredrikstad. Han har blitt innflytter, som vi sier, til min hjemby Fredrikstad, hvor han skal arrangere Watch Meet Østfold. Aha. Det blir ille bra. Hvem kommer der? Der kommer blant annet Selgin, Valhalla, Luxur, Urfolk, Aigi, Radium, Swiss Time, Bragdur, Fondoren og Wildgear med Maraton. Litt av de samme som kommer på den mer Oslo-sentrerte swap-midden. Ja, det stemmer. Et par måneder før. Så det jo egentlig det. Dette var 15. april. Dette var 15. april, ja, i Fredrikstad. Og det blir, ja. Jeg tror det kan bli det spennende. Se litt hvordan om det blir noe oppmøte liksom sånn, når man kommer utenfor Oslo. Jeg kan jo ta en tur, jeg vil. Ja, jeg håper jo det da. Kanskje jeg får lov å komme inn om deg først da? Ja, det kan jeg gjøre. Er det 15. april da? Kanskje vi får kjøre litt bil også? Ja, det kan vi gjøre. Men jeg kan komme på motorsykkel. Men jeg synes ikke du er noe kult. Nei, jeg kommer bare til å være redd for deg. Om du kommer til å... Det hyggelig da, at du har sånn farsfølelse overfor meg. Så det tror jeg blir veldig spennende. Så det er bare å følge med, og der er det vel en Facebook-event eller Facebook-gruppe, Watch Meet Østfold, hvor man kan følge litt med på det som skjer. Så det er kult at det er litt sånn entusiaster. Og sånt, ja, det har ikke vært så veldig mye av det der. Før var vi jo bare sognet til en annen GTG. Ja. Ja, og det var plutselig veldig langt unna mikrofonen her. Ja. Det var urutt. Ja. Ja, produsenten skriver at han gråter når jeg lener meg tilbake i stolen her. Det skjønner jeg godt. Ja. Og så er man tilbake i Genev. Da vi tilbake i Genev. Heller ikke hørt noe på nåværende tidspunkt om det kommer til å bli, men jeg regner med det, for det har vært en veldig stor suksess tidligere, Geneva Watch Days, som har pleid å være litt sånn på sensommeren, i 2022 så var det vel fra 29. august til 1. september eller noe, hvor det litt sånn at byen Genev blir klokkehovedstad, ja det den nesten uansett, men hvor mange merker har aktiviteter, og det er en desentralisert klokkemesse for å kalle det,
hvor de tar i bruk mye av de egne merkebutikkene og, ja, og noen egne lokaler og sånne ting da. Mm. Man kjører ting med produktpresentasjoner og workshops og diverse. Så det liksom litt sånn kult, og det har vel også vært gode muligheter også til å være med som sivilist, holdt jeg på å si, eller som privatperson. Ja. Det er litt vanskelig det er det for øvrig, Washington Wonders. Jo, men det for øvrig nytt nå, eller ja. Nytt har jo vært litt tidligere, men stoppet det helt opp under pandemien, men, eller, og i fjor, men det vel to dager av Washington Wonders er også mulig å kjøpe billetter til nå. Ja, så nice. Da får man, og det vil jeg anbefale, altså. Så, ja, det er verdt det. Det er verdt det. For det er en helt spesiell atmosfære inne i disse hallene. Må sjekke ut What to Do in Geneva, ja. Guiden min på tidsånd.no ja, fra noe, gamle dager. Kjøre i deg noen fondue, og så fondue, og dra på hvitvin, og så kjøre opp og spise på noen riktige restauranter, hvor du kan møte ja. Klokkekjendiser. Drikker man masse gratis champagne inne på messen, og så kommer man og spiser hamburger på Hamburger Foundation, før ja. Man kveller. Åh, det savner jeg, altså. Savner jeg. Men en ting vi nesten vet helt, som, ja, jeg vet ikke om dato, jeg tror ikke datoer har blitt kommunisert enda, men dette her har vel mer eller mindre bekreftet, så vidt jeg har forstått. Oslo Watch Fair var jo i 2021, og kommer tilbake i 2023. Gøy out. Når den var i 2021, så var den vel i slutten av oktober, jeg tipper det kommer rundt samme timing i år, mm-hmm. oktober-november. Fjerde utgave, veldig spesielt. Fordi Urmaki Bjerke fyller også 100 år. Mm. Så var det ikke Oslo Watch Fair i år? Mm. Jeg bommer helt, ja. Det er jo bare annet år. Ja. Føler du til det å spille inn video og sånt på det? Ja, det var i 2021. Ja. Vi spilte ikke noen video. Eller jeg spilte en video med tidszonen, som man kan gå og sjekke på YouTube. Jeg gjorde det også det. For Google Oslo Watch Fair, eller Google søk opp på YouTube. Ja, ja. Ja, det mulig, jeg, spilte, jeg lagde jo mulig, video for Finansavisen, video for Finansavisen, men ikke for Klokkelandslaget, for det fantes jo ikke da. Nei. Rart, altså. Ja. Hvorfor gjør jeg det? Ja, ja. Ja, det ble jo bra, sikkert. Ja, jeg vil jo si den videoen vi la ut og ble bedre, da. Men, det er jo tullballet. Og du får se på begge, og så sjekke det ut. Nei, så det kan jo bli veldig bra. Jeg synes jo det er veldig fint, veldig hyggelig event. Mm. Veldig mye fine merker, fine klokker, fine folk. Eneste som er litt sånn, litt negativt er at jeg synes ofte det er litt sånn kort, det går over, det er så kjapt. Ja, sånn, du har lyst på liksom mer tid. To timer eller hva det er man får i en sånn slott, så det kunne sikkert vært dobbelt så lenge. Ja, du får legge deg et ønske om det da. Mm. Ja. Så ja, det er vel egentlig det. Og så har vi litt sånn forventninger, og det sa jeg jo litt tidligere, at det kommer også litt høstlanseringer sånn i disse rundt i samme tiden. Mm. Oktober-november. Og det er samt sommeren jo også fra Rolex i år, liksom. Så jeg synes du nå sammenfaller mer sånn at altså, auksjonssesongen også sammenfaller litt med sånne lanseringssesongene, ja. På en måte. At det er på vår. Men det er vel litt at man har skjønt at faktisk nå er det litt ekstra fokus på klokker. At man ja, men så er det litt sånn at det er sånn, det skjer noe i Genève, da slipper vi noen ur. Mm. Ja. Og GPHG også, liksom. Sånn. Yes, GPHG. Det er på tide at vi kommer inn i juryen der også, bare sånn for øvrig. Ja. Ja. Det er jo ingen norsk representant der. Nei, det har vel ikke vært før heller, så, kanskje? Nei, og det er mye rare folk i akademiet. Ja, vi er jo rare vi også, det går vel til å oppgjøre på det. Ja. Vi føler oss forbigått. Mm. Remember that. Neida, men nå har vi en sånn, føler du deg klar til å gå videre? Ja, en slags, er det JHs spalte? Eller det, er både gull, altså, det er både litt sånn kjøp og salg, altså gullkorn på Finn Tvist, og Jon Henriks hjørne. Ja. Så jeg føler at vi kombinerer det denne gangen her. Ja, ok. Rett og slett. Ja. Og vi har fått et innspill. Yes, det har vi. Fra vår lytter, Kasper. Kasper, takk som sender. Fordi vi har jo... Og vi må få andre til å gjøre det også. Send inn innspill. Viktig. Send inn innspill. Han har sendt over en stor rapport som er litt for stor til å gjengi helt ordrett her. Men vi kan jo se litt på det han har. Altså hovedtrekkene er jo det som er det viktige. Mhm. Fordi det har jo vært litt snakk tidligere om liksom dette med klokkemarkedet og brukt klokkemarkedet. Det har jo vært tema flere ganger på Klokkelandslaget, og litt det der med auksjoner. Og det er også liksom tema som kanskje opptar en del klokkeentusiaster, da, som når man skal selge. Er det best med auksjon, eller er det best med fastpris? Hva er det liksom som gir beste resultater? Og svaret er kanskje det varierer, eller? Svaret er at det varierer, ja. Men det kan man jo si om alt. Men...
Han har jo da samlet inn litt priser fra Finn og fra diverse klokkegrupper og fora og sånne ting, og sammenlignet litt over tid. Det er jo klart, markedet i Norge er jo ikke så stort, så man skal jo samle over ganske lang tid, eller altså det er jo vanskelig å få noe altså nok stort nok utvalg da, til at man kan nødvendigvis si ting veldig skråsikkert, men det man ser en tydelig tendens, eller det Kasper har funnet ut da, det er jo litt det at ja, auksjoner er generelt underpriset i forhold til, hva skal man si, markedspris eller de fastpris annonsene som man ser. Og en sånn tommelfingerregel da, hvis man kan kalle det, det er jo litt det at en typisk auksjon havner omtrent på nivå med, hva man skal si, de billigste fastpriste på klokken da. For det ser man jo ofte hvis det er en eller annen klokke som ligger på Finn, så er det ofte at man ser et spenn fra, liksom fra de som selger billig og vi selger fort, og de som har litt mer optimistiske. Men sier det noe mer om hva de klokkene som ligger ute faktisk blir solgt for? Nei, det er det da. Det er jo litt sånn, det er jo noen litt sånne usikkerheter her sånn i forhold til det, hva klokkene faktisk går for. Nå føler jeg det har vært en litt spesiell periode da, hvor man kanskje har hatt enda mer avstand mellom kjøper og selger enn det som delta har... enn det har vært tidligere, men sånn min erfaring sammenfaller jo veldig med det Kasper har funnet ut ved å undersøke litt mer metodisk. Da. Det er jo litt det at auksjon, og det er kanskje viktig å presisere da, når vi sier auksjoner i Norge, så snakker vi ikke da om typ, hva skal jeg si, Blomqvist eller Sotheby's eller liksom også auksjonshus. Man snakker da om auksjoner som blir som salgsform på klokkegrupper på Facebook, på Tidssonen, på fora, altså entusiastgrupper da, eller communities. Det er den type auksjoner vi snakker om. Og det er litt min samme erfaring også, at disse auksjonene, det fungerer veldig bra hvis det er noe man må bli kvitt innen hvis, for da er det jo som man sier, auksjonen går til søndag, ikke sant? Så da er klokken, uten minstepris, så er jo klokken da solgt på søndag. Men også det at prisene der har en tendens til å ligge helt i det laveste skiktet da, av hva liksom man vil kalle kanskje er en markedspris. Så, ja, så har vi har jo eksempler på hvor klokker som kommer liksom langt over, altså sånn, hva man burde forvente også. Men det sa... På troféklokker eller hypeklokker? Ja. Men det er mer sånn Moonswatch. Moonswatch, ja. Ja, og sånne ting, sånne småting da. Ja. Ikke sånne sinnssyke. Eller sånn, så var det vært noen sånne caser med noen sånne veldig sjeldne klokker som har blitt annonsert med høy nypris. Auksjon? Ja. Det er sånn veldig enkelt tilfeller. Ja. Jeg vet litt hva du tenker på. Ja. Så, Nei, altså det er jo klart, det er jo litt sånn at noen kan bli revet med og blir litt blendet av det at man kanskje ikke, ja, om jeg tør å si det, litt uopplyste kjøpere, kanskje. Men jeg føler jo generelt det at det heller er litt motsatt, at folk er, klokker er jo dyre ting. Det skal litt til det å kunne ha, en ting er at man skal, altså man skal ikke bare da ha råd til, ja, man skal ikke bare da ha lyst på klokka, men man skal også ha råd til å betale den innen 3 dager eller sånn. Det er ikke alltid det passer. Nei. Hva er dine erfaringer da? Så... Med salg på auksjon, eller? Nei, jeg har vel ikke solgt noe på auksjon, tror jeg, i det hele tatt. Sånn, av klokker i hvert fall. Muligens noen remmer og noen småtter. Liksom, det blir liksom noe litt annet da. Ja, det blir ikke helt representativt. Jeg har ikke hatt noen klokker på, jeg har kjøpt på auksjon. Ja, det har jeg også. Ja, du har kjøpt underpriset på auksjon. Ja, ikke sant? Og det har jeg også. Blant annet den der Victor Inoxen som jeg... Ja. Har brukt mye. Jeg har gjort noen gode deals på sånn, liksom, på ukjente vintersklokker som egentlig har liksom vært litt mer. Ja, nei da. Jeg tror liksom det har man lyst til å gjøre en god, og det må det jo være lov til å ha lyst til også. Det er lov å være litt investor iblant. Ja, eller jeg skulle si jo ikke, man trenger ikke å være investor selv om man har lyst til å gjøre en god deal. Nei. Og selvfølgelig, når man ser noe man liker, så er det hyggelig å få en best mulig pris. Det er jo helt naturlig. Ja. Men følg med på klokkeaksjoner, kanskje man dukker opp noe. Ja, det er litt tipset. Og så er det vel også litt sånn der at en del av de tingene som legges ut som på aksjon er ofte litt sånn særere ting også. Fordi man skjønner det at det her er kanskje ikke noe som selger. Ja, det må kanskje til for å selge det. Selger så veldig lett hvis man bare lager en fast pris annonse. Det er en grunn til at aksjoner finnes, på en måte. Det, ja. Skal vi avslutte med det? Ja, jeg tror kanskje vi runder av
runder av der. Vi takker så ekstremt hjertelig for at dere hører på Klokkelandslaget. Hvis dere har noen feedback på det vi driver med, vær så snill og send det inn. Eller så kan du rate oss 5 stjerner på podcast-leverandøren din, holdt jeg på å si, ja, eller podcast-appen. Du skriver en liten anmeldelse, gjerne i positive ordlag. Og diskutere med oss i tråden på tidssonen. Tidssonen-gruppen på Facebook altså et fint sted å slenge noen ting. Absolutt. Tagg oss i noen bilder der, eller kommentarer der, så blir det noen diskusjon. Diskurs. Ja. Send inn spørsmål til Spalte. Jo, Henriks hjørne. Om du har noen spørsmål om klokkeverdenen, om våre syn på ting. Ja. Eller... Har du funnet noe dritkult på Finn, send meg det, så jeg kan ha det med gullkorn på Finn. Så håper jeg det blir bra år for podden. Det blir det helt sikkert. Yes, absolutt. Vi holder jo fortsatt koken, så det bra. Takk for at dere hører på. Dette Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med Tidssonen.no. Hei og hå. Peace out.